Hallo og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på Storytel sin kanal. I dag er jeg som styrer showet her på nytt, og da blir det selvfølgelig en Mumi-video. Fordi at jeg bestemmer, og jeg vil ha en Mumi-video. Helt siden jeg var liten så har jeg alltid vært veldig Mumi-fan, og det har bare aldri stoppet. Jeg har til og med oppkalt hunden min etter Lille My. Dette her er My. Ja. Er du oppkalt? Litt rødt. Litt rødt. I dag skal jeg nemlig fortelle dere litt om min Mumitroll-obsession, samtidig som jeg prøver meg på noe jeg ikke er så sinnssykt god på enda. Jeg skal bli god innen året, det er mitt nyttårsforsett. Vent litt. Hun er så tung. Jeg skal nemlig prøve å sy, fordi at jeg fant det sykeste på nettet forrige uke. Altså, se her. Jeg fant Mumistoff. Jeg fant Mumistoff på nett. Nå kan jeg sy meg klær med Mumi på. Det er helt vilt. Så ikke for å ta meg vann over hodet, så skal jeg prøve å lage en bøttehatt. Det burde jo være vesentlig enkelt. Og det passer perfekt, fordi at jeg ønsker å feire litt, fordi at Storytel slipper nå ikke bare én, men fire nye Mumitroll-lydbøker i sommer. De har mange fra før av, men nå slipper de flere, og jeg gleder meg sånn. Ok, den funker. Da er det bare å sette i gang. Dette blir veldig spennende. Det er jo en duk, jo. Jeg er ikke proff på dette her. Jeg vet egentlig ikke hva jeg driver med, men vi får se. Så dette er ikke en tutorial, dette er en Mina prøver-video. Så key er jo nå å plassere disse malene jeg har klippet ut på det stoffet. Feste det på en eller annen måte med noen sånne pinner. Ser at jeg kan jo ikke språk i det helt tatt. Noen sånne her. Feste det på, klippe det ut, så sy det sammen. Det er slagplanen. Ja. Bare starte med å klippe ut, og så bare tar vi det derfra. Så ser vi hvor vi ender opp, altså. Mumi har alltid egentlig vært en del av livet mitt. Jeg gikk faktisk i Lille My-avdelingen i barnehagen. Så det var forskjellige avdelinger med forskjellige navn fra Mumidalen. Og så gikk det jo TV-program, jeg leste bøkene. Det har liksom alltid vært en del av livet mitt. Og så har det bare forfølgt meg, og så har jeg fått Mumi-kopper til liksom bursdager. Det har alltid vært her. Jeg kan ikke huske å ikke ha visst om Mumi, på en måte. Så jeg husker ikke helt introduksjonen. Jeg husker å være hos bestemor og bestefar. Og å sitte og se på den der boks-TV-en. Du vet, det der er ordentlig 3D-TV-ene. Og så sitte oppe hos bestemor og bestefar og se på, ja, Mumi-serien. Og bare, ja, kose seg med det. Sånn på kveldene og sånn. Når sikkert foreldrene mine og besteforeldrene mine trengte litt pause fra meg, da ble det Mumi. Jeg tror jeg har en veldig døll stoffsaks. Sikkert fordi jeg har brukt den til alt mulig annet de siste tre årene enn stoff. Så dette var litt tricky. Jeg vet ikke helt hva det er med Mumi som på en måte gjør så spesielt og skiller fra andre ting fra barndommen min. Men det er bare det. Jeg synes jo koppene er veldig fine. Så jeg har på en måte hatt mye Mumi rundt meg i hverdagen. Det er veldig sånn trygghetsfølelse. Jeg synes det er koselig. Bare er noe spesielt med det. Min favorittkarakter fra Mumi, det er veldig lett. Fordi at, altså selvfølgelig, jeg har jo oppkalt hunden min etter min favorittkarakter. Det er Lille My som er min favoritt. Lille My er veldig liten, som navnet antyder. Men hun tar stor plass, men vet ikke hva det vil si å være redd. Det som er kult med Lille My er jo at, altså hun er jo liten, men har tidenes største personlighet. Hun er sta, bestemt og står for sine meninger uansett hva andre sier. Hun kan være litt frekk da, men det var bare så kult at en så liten jente kunne ha så mye å si. Og det traff meg litt, kanskje. Man kan på en måte være tøff i kjole også, og det liker jeg. Jeg trenger mange parter. Altså jeg trenger et par deler av denne, og så trenger jeg en del deler av det hvite her, som er... Er det Vaseline? Vaseline? Jeg er ganske sikker på at det er Vaseline, som er et stoff som skal hjelpe med å tykne det andre stoffet. Det skal være under, sånn at hatten blir stående og ikke fallende. Nå har jeg fått klippet ut alle delene. Også de Vaseline. Vaseline? Det er så vanskelig det ordet der. Jeg tror det er tysk. Og til vanlig så bruker man jo strykejern. Jeg har ikke strykejern, så det jeg egentlig tenker å gjøre er å spørre naboen. Og hvis ikke, så får vi se hva jeg gjør. Ok.
Lykke til til meg. Jeg fikk tak i det. Verdens beste nabbor. Det lukter brent her allerede. Og den er kjempevarm. Altså, jeg var ikke forberedt på at, det skulle, liksom, at den startet når jeg satte i kontakten. Jeg trodde det var en sånn på-knapp som jeg måtte trykke på. Men nei, nei. Du sitter fast. Du sitter fast i hverandre. Det har på en måte blitt en stopp litt. Kjent på, da. Wow, sjekk her, ja. Takk. Nå som jeg har alle delene, så er neste plan å sy det sammen. Og det er nå det morsomme begynner. Hvis jeg får til dette her, så kommer jeg til å være så stolt i dag. Det er så skummelt. Ikke sant? Da forsvant overtråden. Sånn. Det sitter sammen, ser du det? Altså, jeg klarte ikke helt å line det opp perfekt med mønstret, men det sitter sammen. Nå er vi inne på noe. Nå trenger vi bare topp og liksom de sidepartene. Så er vi der nesten. Det blir litt sånn krona. Jeg føler på en måte at jeg begynner å få litt teken nå. Det kan være at det går litt for bra akkurat nå til at jeg egentlig vet det, men jeg tenker at jeg har god nok selvtillit til å bare hoppe videre inn i mumieverden, hvis det er greit for kameramann. Det er helt greit. Jeg tenker at jeg kommer til å høre på den første boken som er skrevet, som heter Småtrollene og den store oversvømmelsen. Det var krigsvinter 1939. Alt arbeid sto stille. Det virket så unødvendig å prøve å lage bilder. Det var kanskje forståelig at jeg plutselig fikk lyst til å skrive ned noe som skulle begynne med «Det var en gang». Fortsettelsen måtte jo bli et eventyr. Det var ikke til å komme bort fra. Men jeg unnskyldte meg ved å unngå prinser, prinsesser og småbarn, og valgte i stedet min sinte signaturfigur fra karikaturene og kalte ham Mummitrollet. Fantastiske Tove Jansson er skaperen, forfatteren og ikke minst kunstneren av Mumitrollet-universet. Hun var det som heter finlandssvensk, som betyr at hun kom fra det svenskspråklige minoriteten av Finland. Hun ble i veldig tidlig alder veldig interessert i å tegne og drive med kunst, og etter å ha blitt lært opp og inspirert av sin mor, som også var kunstner. Tove Jansson elsket sommerferiene hun og familien hadde i oppveksten. De dro ofte til Pelinki, et område i Finland som består av flere små øyer. Der var de store deler av sommeren, og Tove ble veldig inspirert til å lage Mumi-universet. Spesielt Mumidalen, og ikke minst det anerkjente Mumi-huset. Mumi-karakterene er inspirert av ekte mennesker, spesielt hennes egen familie. Mumi-mamma er inspirert av Toves egen mor, som prøvde å holde familien sammen og aldri gi opp. Hun har alltid noe nyttig i vesken sin som Mumi-trollet får bruk for. Hun representerer trygghet, kjærlighet og varme. Mumi-pappa er eventyrlysten. Han elsket havet og seiling. Toves far, Viktor, hadde sterke og tydelige meninger, men var veldig glad i mennesker og elsket å finne ut av ting. Og Mumitrollet, som var nysgjerrig, eventyrlysten, glad og snill, er Tove selv. Tove Jansson utga den første bokutgaven av Mumitrollet i 1945. Bøkene ble ikke en kjempesuksess i begynnelsen, men etter flere utgivelser ble Mumitrollet bare større og større. De første bøkene fra Mumi-universet kan ses på som etableringsfasen av Mumi-verden. I den første boken, Småtrollene og den store oversvømmelsen, leter Mumitrollet og mammaen hans etter Mumipappa. De leter også etter et sted hvor de kan bygge et hus for vinteren, fordi Mumitrollene sover hele vinteren. Dette er i hovedsak fordi Tove selv ble mest inspirert om sommeren. Selv om historiene fra Mumibøkene kan oppfattes som koselige og varme og tilpasset barn, så er historiene inspirert og symbolisert fra de store verdenskonfliktene og miljøet rundt. Bøkene som ble utgitt på 1940-tallet skildrer faktiske omgivelser, som for eksempel mulige kriser, undergang, ungdom og eventyrlyst. Tove Jansson så opprinnelig på seg selv som maler, men på grunn av konfliktene og hendelsene på 40-tallet i Europa, tok hun tilflukt i å skrive eventyr. Det var en konstant frykt i den kalde krigen i Finland, og frykt blir representert i flere av bøkene. En kjent karakter som ble symbolisert som frykt er den kalde og skumle karakteren Hufsa, som Mumitrollet er redd for. Men Hufsa er jo egentlig en misforstått karakter. I de senere bøkene skjønner vi at Hufsa er ensom og ikke så farlig som Mumitrollene først trodde.
hvert ble historiene om mumitrollet svært populært og en stor glede for barn over hele verden. Bøkene har blitt en internasjonal suksess, og Tove Jansson selv blir husket som en av de største barnebokforfatterne i verden. Da er det siste runde med symaskinen, og det begynner å se ut som en hatt, faktisk. Så jeg henger av. Veldig greit på å se hvordan det blir. Nei, alle dager. Ok, det går bra. Det går bra. Tilbake. Frem. Hey. Det ble jo bra, jo. La oss prøve den på ute. Det ble ganske greit, ble det ikke? Jeg vil legge igjen en kommentar i kommentarfeltet om dere synes det ble bra. Gjerne gi meg en liten rating. Husk også at dere får 30 dager gratis med Storytel med linken i beskrivelsen. Og så håper jeg selvfølgelig at dere har likt videoen, og at vi ses i det neste. Ha en strålende dag! Hei! Så gøy!